sletta. Alt begynner med sletta. Det bobler overalt. Det bobler over. Frambubobla. Hva er egentlig det? Et trygt sted? Et fint sted? Men mest av alt er det menneskene som er her. Samspillet. Latteren. De små og store seirene. De små øyeblikkene som vi for alltid vil ta med oss. Vi slipper løs ønskene våre. Ser de forsvinne mot himmelen. Ballongene tar de med seg. Nå har vi 11 dager. 11 dager på å innfri ønskene våre for leir. Bålet. Boblen over bålet. Bålet som lyser opp, varmer. Som vi skal varme hverandre, støtte hverandre. Men kanskje skjer det noe inni oss. En nyfunn selvtillit. En ny venn. For det er vi som skal skape frambubobla. Det er noe helt spesielt med brygga. Brygga er uorganisert. Vannet kan være kaldt, men vi kaster oss ut i det for det. For det gjør vi på frambuleir. Vi kaster oss ut i ting. Vi prøver noe nytt. Vi tar en sjanse. Å være ny hjelper på leir er å ha 1000 spørsmål i hodet på én gang. Og plutselig så er jeg der. Midt i boblen med 100 andre. Jeg har fått lov til å oppleve Frambu som et sted der hvem man er viktigere enn hvilken diagnose man har. Sett at ting som kan være vanskelig de andre 50 ukene av året, ikke engang er et tema på leir. Å være ny hjelper på leir er å ha 1000 tanker i hodet på én gang.
Det er å stupe inn i boblen med hodet først, uten å vite hva som venter på innsiden. Det er noe helt spesielt med Frambu. Jeg er alltid rettelagt, uten at jeg føler meg til bry. Og jeg føler meg alltid selvstendig. Uansett hva du er hjemme, så kan du være hva du vil på Frambu. Jeg føler meg alltid så velkommen og ønsket. Og sykdommen min betyr aller minst når jeg er her. På Frambu betyr forskjellene mellom oss mindre enn ellers. Det er ikke på ferie i Syden at jeg kjenner at sommerfølelsen kommer smygende. Men ved brygga på Frambu. Her møter jeg gamle venner, og nye vennskap blir skapt. Det er noe av det fineste med Frambu. Frambu er et fristed hvor jeg glemmer hverdagen og får helt andre prioriteringer. Frambu er et sted som gir meg nye perspektiver på spørsmål jeg trodde jeg visste svaret på.